Forskjellene mellom oss øker. Det bekymrer både høyre- og venstresiden i norsk politikk. Men vil Høyre egentlig bare snakke om skole, og Arbeiderpartiet helst bare snakke om skatt? Vi tar debatten om den store ulikhetsdebatten i dagens Politiske kvarter. Vi skal ha faktasjekking også her i dag, men det blir senere i sendingen. Vi er vant til å høre at venstresiden i norsk politikk snakker om hvordan forskjeller skal bekjempes. Det nye før denne valgkampen er at også Høyre reiser kampen mot ulikheter som en viktig sak i valgkampen. Da skulle man jo tro at venstresiden jubler, men det gjør ikke du, Marte Gerhardsen, leder for Tankesmien Agenda. Det virker i stedet som du mener Høyre prøver å kuppe debatten med skolepolitikk. Jeg er selvfølgelig veldig glad for at Høyre er opptatt av ulikhet. Tankesmien Agenda har jobbet med ulikhet nå i 3 år. Og da vi begynte å snakke om det, at forskjellen i Norge øker ganske dramatisk, da var det ikke et viktig tema. Nå er det blitt, nå er alle opptatt av det, og det synes vi er veldig, veldig bra. Men det som er litt problematisk med Høyre er at de ikke ser ut til å ikke ville snakke om det som skaper forskjeller. For det vi ser i Norge er jo at de rikeste sitter med en stadig større andel både av inntektene og formue, mens du har en gruppe som blir hengende igjen, som har fått det dramatisk mye dårligere de siste 30 årene. Og da er det klart at skole og utdanning er kjempeviktig langs mange dimensjoner. Det er også utrolig viktig for å forsøke å korrigere for de forskjellene som skapes utenfor skolen. Ikke sant? Når førsteklassingene kommer på skolen første skoledag, så har de et ulikt utgangspunkt. Og så må vi ha en kjempegod skole som kan være med på å kompensere og korrigere for det, og sikre at alle får like muligheter. Men det er jo ikke i skolen at ulikhetene først og fremst skapes. Men altså, og det er ikke fordi at norsk... Du har vært med på å påpeke det faktum at den sosiale mobiliteten, altså muligheten alle har til å komme opp og frem, til å få seg høy utdanning, god jobb og god lønn, det var bedre på 70-tallet enn i dag. Bør man ikke da starte i skolen? Man må absolutt jobbe i skolen, men det er ikke fordi at skolen har blitt dårligere at ulikheten i Norge har økt. Det er ikke fordi at lærerne i Norge ikke gjør jobben sin, at det er blitt mye viktigere i Norge å arve enn det var tidligere. Så det er klart at forskjellene skapes utenfor skolen. Vi må jobbe for at skolen skal bli enda bedre, men vi er også nødt til å adressere de tingene som skjer utenfor skolen, som gjør at forskjellene øker. Og der synes jeg, skal vi ta Høyre helt på alvor når det gjelder debatten om ulikhet, så er de også nødt til å snakke om de tingene. Du har jobben med å ta deg av skolen, Torbjørn Røe Isaksen, som kunnskapsminister. Du har også hatt jobben med å utarbeide Høyres politikk foran landsmøtet. Har dere blitt for ensidig opptatt av skolen? Nei, jeg tror det er vanskelig å bli for ensidig opptatt av skolen, men jeg er enig med Marte Gerhardsen i at ulikhet ikke er noe som kan forklares av én enkelt ting. Og det er faktisk noe av innvendingen min også mot Agenda, er at det virker som de litt for ukritisk tar inn, importerer en ulikhetsdebatt, slik som man har sett den i USA for eksempel, som har hatt fra før av mye større forskjeller enn Norge noen gang har vært i nærheten av å ha, og men kan vi ikke bare konsentrere oss om Norge, fordi at dere er enige om at ulikhetene øker, ikke sant? For et konservativt parti så er det naturlig å være bekymret for store forskjeller, og særlig for det man av og til i tallene kan se konturen av, nemlig at vi kan være i ferd med å få en permanent ny underklasse i Norge, altså noen som faller helt utenfor både skolegang, arbeidsliv, hvis du i tillegg har da mennesker som har en annen kulturbakgrunn, kanskje ikke behersker språket, eller ikke føler den samme tilhørigheten eller til Norge, så er det en oppskrift på problemer. Så det jeg reagerer på når Marte Gerhardsen og Agenda ofte snakker og skriver, det er for det første at jeg sa om at det virker som de har importert litt ukritisk en debatt fra USA uten å ta høyde for norske forhold. Og det andre at jeg synes også nå så grovt undervurderer Marte Gerhardsen og Agenda den betydningen utdanning og kunnskap har på 2 måter. For det første så vet vi i dag at norsk utdanning, det er helt riktig at der skapes ikke forskjellene i betydningen at barna har jo en bagasje med seg når de starter, men norsk skole klarer heller ikke å utjevne forskjellene så godt som den burde. Det er det ene. Og det andre at det er selvfølgelig også med på å opprettholde forskjeller. Så nevnte du det som også er mitt punkt nummer 2, nemlig at den sosiale mobiliteten kanskje har blitt mindre i årene som kommer. Et av rapportene som viser det er jo en nylig rapport fra Frisch-senteret som påpeker nettopp at utdanning kan bli viktigere også i 10-årene som kommer, og dermed bli enda viktigere for å sikre
en god sosial mobilitet, altså at alle skal få like muligheter. Men la oss bare rydde under dette med skole først, Marte Gerhardsen, for det er åpenbart at dere begge mener dette er viktig. Selvfølgelig er skole viktig, og det er klart at vi ser jo i Norge i dag at skolen ikke klarer å måtte korrigere for de ulikhetene som er. Når du ser på hvem som tar høyere utdanning i Norge, så har 70% av dem også foreldre med høyere utdanning. Og vi ser også at hvis du har foreldre som har høyere utdanning, så er det 90% sjanse for at du fullfører videregående skole. Hvis foreldrene dine bare har grunnskolen, så halveres sannsynligheten for at du gjennomfører utdanningsløpet. Så det er klart at det er masse vi skal gjøre i skolen for å sørge for at ungene får et bedre utgangspunkt. Og men da kan dere bruke resten av kvarteret egentlig på å snakke om hvor enige dere er om dette, men da lurer jeg på, hva er det du etterlyser egentlig? Jo, fordi at det som vi, skolepolitikk er kjempeviktig, det kan vi gjerne diskutere i timesvis, Torbjørn og jeg. I utgangspunktet er vi jo helt enige. Det eneste vi kanskje er litt uenige om er noen av tiltakene. Men det vi er nødt til å diskutere er jo å se på de store tingene som gjør at ulikheten øker, både i Norge og i andre land. Og det er altså at vi ser at formuene hoper seg opp hos en liten rik elite, og at vi også har en, som også Torbjørn Røisaksen var inne på, vi er i ferd med å få en permanent underklasse. De som er født inn i de 10%, de som har lavest inntekt i Norge, de har blitt hengende dramatisk etter. Så de ser at det foregår en fest der oppe, men de er ikke med. Og det er der vi er nødt til å se på arbeidsmarkedet, hva som skjer der. Vi er nødt til å se på skattepolitikken, vi er nødt til å se på hvordan vi fordeler samfunnets ressurser. Og så kan vi snakke om skole. La oss spørre deg om det der, Røisaksen, først. Er det et problem at for eksempel 77 av 100 av de aller rikeste her i Norge, de arver pengene sine? Nei, altså jeg mener ikke arv i seg selv er et stort problem. Jeg mener at det at man kan ta en bedrift, en hytte, et hus som man kjøpte på, eller besteforeldre eller tippoldeforeldre kjøpte på 30-tallet og gi det videre uten at man må betale en avgift, at det er riktig og rimelig. Og så er det heller ikke noe problem at tidligere så var det sånn at de fleste tjente pengene sine selv, nå er det sånn at de fleste arver pengene sine. Ja, det er nok ikke sikkert at det er sånn, men jeg mener at hvis oppskriften man ønsker å bruke da er en arveavgift som skal treffe alle i Norge, så er jeg uenig i det. Men så må jeg også da legge til at det er klart en sånn arveavgift vil jo ha en omfordelende effekt. Jeg mener bare at det er urimelig og urettferdig at man skal skattlegge en familie som har hatt en hytte, for eksempel, så har den kanskje tidoblet seg i verdi, og så er det etterkommerne som må selge den ut av familien for å få råd til å betale arveavgiften. Det mener jeg er urimelig, og det vil heller ikke ha noen stor omfordelingseffekt. Og, men så synes jeg Gerhardsen også nå, så sier hun... Bare for å ta den arveavgiften, du skal få ordet etterpå, ja. Jeg lover deg det, men arveavgiften, Gerhardsen, den vil jo heller ikke Arbeiderpartiet gjøre noe med. Nei, og der er jeg jo helt uenig med Arbeiderpartiet. Men det som er litt viktig her, det handler jo ikke om at noen skal arve en hytte eller ikke. Ikke sant? Vi ser at, som du sier, de 77 av de 100 rikeste arvet pengene sine. Arvet har blitt mye viktigere. Hvis du går tilbake på 90-tallet, så var det sånn at 23% av de 10% rikeste i Norge, de hadde arvet pengene sine. Nå hopper frem til i dag, så er det over 40% av dem som har arvet. Det har alltid vært lurt å være rik fra før, men det har blitt mye lurere. Ikke sant? Sånn at arv betyr betydelig mer enn det gjorde tidligere. Og der snakker vi ikke om liksom, en familiehytte. Vi snakker om at noen familier i Norge blir veldig mye rikere, og da er vi nødt til å finne en måte å lage en arveskatt på. Og det er klart at dette er ikke et superradikalt forslag. Nesten alle andre land har en form for arveskatt. Og det som var den forrige arveskatten vi hadde, var dårligere innrettet, og traff ikke riktig. Men jeg tror at skal vi klare å få en omfordeling i fremtiden, så er vi nødt til at de aller rikeste skattlegges noe mer. Ja, men det er helt greit å ville ha en arveavgift. Jeg mener at vi ikke skal ha det, og at vi sannsynligvis ikke har noen stor omfordelingseffekt heller, bare så det er sagt. Men så er det hvordan, to ting. Rett og slett, hvis du ikke skal ta inn 40 milliarder på dette, så vil det sannsynligvis ikke ha noe å si for omfordelingen, men jeg har lyst til å si to andre ting. For det første så er det sånn at også nå så hopper agenda lett videre over to veldig viktige ting. Utdanningen vi snakket bittelitt om, men derfor Marte Gerhardsen nøye som å si at det er jo alle enige om at det er viktig. Jo, men det er ikke bare sånn at alle er enige om at det er viktig. Spørsmålet er jo, hva gjør man med skolen? Hva gjør man med skole for eksempel for å sikre at alle barn kan lese og skrive? Hva gjør man for å få ned frafallet? Hva gjør man for å få kunnskapen opp? Det andre er at jeg hører stadig agenda gjenta at det er dramatisk økende forskjeller eller noe sånt i Norge. Det stemmer ikke. Det er helt riktig at hvis du ser fra midten av 80-tallet til i dag, så har forskjellene i Norge økt. De økte mest på 80-tallet og på 90-tallet, og så har de også vært svagt økende fra 2000-tallet til i dag. Men vi er altså fortsatt ett av de landene i verden med aller minst forskjeller.
Agenda sier ofte også at jo, men vi øker mye mer enn resten av OECD-området. Ja, men selv om det riktig at fra midten av 80-tallet, dette jo ikke noe som kom under denne regjeringen, selv om vi fra midten av 80-tallet har hatt en 20%-økning, poeng, men prosentsøkning av ulikhet, så det fortsatt sånn at vi ligger langt, langt under det som ulikhetssnittet i OECD. Så ved siden av å undervurdere utdanning, ved siden av å ikke ville snakke om det, så overdriver også agenda hva som problemstillingen, og så den siste tingen som jeg håper vi får snakke om også, det innvandring, det som Gerhardsen, aller først. I rommet, som heller ikke agenda vi sier noe om, og som veldig mye av ulikheten i Norge skyldes. Gerhardsen, nå må jeg få lov å svare på her. Overdriver dere problemer med ulikhet? Nei, det gjør vi ikke. Norge er fremdeles et av verdens aller likeste land. Det har ikke skjedd av seg selv. Det er fordi vi har ført en veldig systematisk politikk for å få det sånn. Men vi øker... Til. Er det sånn at du nesten drømmer om å ha sånn Trump-tilstander, for det hadde gjort den norske valgkampen bedre? Overhovedet ikke, men det vi må ikke undervurdere. Men dere bruker USA en del her. Nei, og det som skjer i Norge er at vi øker raskere, er dobbelt så raskt som snitt i OECD, hvis vi fortsetter... Fra midten av 80-tallet, ikke sant? Jo, men hvis vi fortsetter... La meg få lov å snakke ferdig. Årstallene og perioden bare, for det er perioden, så viktig. Jo, de siste 30 årene. Ja. Og så ser vi at hvis vi fortsetter den stimen vi nå, så vil vi være som Italia innen 13 år. Så det går ganske raskt, det det ene. Dette må vi ta på med det høyeste alvor. Jeg regner med at det derfor dere også har tatt ut med tema i valgkampen. Men som jeg får lov å svare, fordi at du sier at vi ikke er opptatt av utdanning. Selvfølgelig er vi veldig, veldig opptatt av utdanning. Og det mange ting vi skal gjøre i norsk skole for å sikre at ungene får et likt utgangspunkt og en lik mulighet. Men så vil jeg også se, det siste du sa, var at vi ikke vil snakke om innvandring. Det bare tull. Vi har jo jobbet masse med integrering, men det er en litt sånn feil som høyresiden gjør, at de later som at alt dette handler om innvandring. Det gjør det ikke. Jeg tror bare vi må konkludere med at alle vil egentlig bare snakke om alt, men vi har ikke mer tid til det akkurat nå. Tusen takk skal dere ha.